Det som jeg har vært mest glad ved en jøllatræ, det er hvis man hikker på toppen, her ser man en støttene. Støttene til Betlehem-støttene, og det finnes jo plass oppe i toppen. Og da vi minnes djævlene, så det, så jeg vil feire fødselen til Jesus. Vi vet ikke hva han føtter, men vi har hånden i hoa. Nå til jævlatøyene kommer, så husker jeg et her. Minnest det viktigaste. Det som overste jævlatrænen. Minnest Jesus, og hva han gjør for jokken. Hamstens frelser kom ned her, for å frelse okken, men han fortappte at. Vi kommer å leve her enn stått av tøy, som vi sånn ikke i sannsyn noen, atter koma og atter færa, eller om ikke. Man kan si som så at hendan tøyen som vi der her, hun kostbør, og tøtninga mykje, hokse om det som hever vir i løvene. Etta var det som det som jeg heier hjertet. De kunne godt klappa nå hvis de ville.